morgenfolk jeg kan ikke forstå at jeg er våken nå. Jeg har redd å dusje ut. Det som er planen i dag, det er at jeg skal på oppdrag, og jeg gleder meg helt sykt, fordi jeg har ikke vært på oppdrag siden korona startet. Så jeg tenkte å ta dere med på dagen min, hvor jeg skal på oppdrag. Jeg kan ikke si liksom direkte hva oppdraget er, men jeg skal liksom forklare litt, og ja. Så det gleder jeg meg veldig til. Grunnen til at jeg drar på oppdrag, det er jo fordi jeg har lyst til å liksom satse på å bli freelance makeup artist. Og da, når man er freelancer, så har man liksom ikke en fast jobb. Man på en måte har oppdrag her og der. Så nå må jeg kjappe meg, fordi jeg skal kjøre til Oslo. Jeg skal være der 8:30. Jeg må hente hun jeg er assistent for. Og så, ja, jeg har sånn 15-20 minutter. Jeg tenkte å kjøre litt for 7 hvis jeg rekker. Så ja, wish me good luck. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Chase and leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways, and on. Det er liksom et nytt oppdrag, jeg har aldri møtt disse folkene før. Det er jo veldig spennende, det er sånn, hva går jeg til? Det heter Celine, hun som jeg er assistent for, og ja, så det er liksom hennes oppdrag, så skal jeg assistere henne. Så det er liksom en måte man på en måte jobber for å komme ut i bransjen selv. Så i og med at det er Corona Times, så har jeg ikke så veldig lyst til å ta kollektivt. Så ja, jeg tenkte å kjøre. Nå er jeg egentlig litt usikker om jeg bare skal kjøre inn i butikken og kjøpe iskaffe, men så jeg gjør det, jeg tror jeg rekker det. Priorities, så jeg bare, I need ice coffee, right now. Ja, coming back to you guys soon. Så nå er jeg tilbake og venter på hun, og herregud, det var min feil som var på en måte for tidlig ute da, så jeg forventet jo ikke at hun skulle være klar når jeg kom hit. Men det viktigste også i denne bransjen da, eller hvis du skal på en måte være på sånn oppdrag, det er jo å være tidlig ute, fordi kommer du for sent, så koster det jo veldig mye penger på sånne sett, for det er jo booket tid til at det skal være liksom sånn, ja, man har planlagt det skikkelig da, så du er nødt til å liksom komme tidsnok, eller så har du ødelagt for veldig mange da. Oppdraget jeg skal på i dag er med Sony. Jeg gleder meg helt sykt nå. Altså dette her er sånn som gir meg sånn sykt livsmotivasjon. Jeg blir lykkelig av oppdrag. Det er helt sykt. Det er sånn man får sånn heftig kick, og man bare blir sånn, for det er så jævlig fett å liksom, når du jobber sånn med et team, og du liksom ser resultatet og sånne ting, og alle blir skikkelig giret, og det er så gøy. På en annen sånn, så er det så sykt sånn usafe med hva som skjer i bransjen og sånn, og ja, jeg vet liksom ikke hvordan det ville blitt til høsten, om det liksom oppdrag begynner å være opp og gå igjen da. Nå har de jo utvidet til 20 personer, så man vet jo ikke om de på en måte kjøtter det ned igjen.
Så ja, jeg skikkelig spent på hvordan det blir fremover. Men en ting jeg ikke har nevnt, det er at jeg har faktisk søkt på et studie. Så jeg skal gå på Høgskolen Kristiania neste år. Og det er så sykt random, føler jeg, for meg. Men jeg søkte faktisk veldig siste liten, men så har jeg liksom... Korona har gjort meg veldig bevisst på at oi, det er ingen, det er ikke engang dette, eller en vanlig jobb er safe, og jeg er såpass ung. Og ja, så jeg tenker sånn, da får jeg bare ta utdanning nå som man ikke kan reise eller noen ting uansett da. Så jeg skal begynne på et studie på HK som er en bachelor. Det er jo liksom 2-3 ganger i uken, men det er liksom mer sånn selvstudie, for nå er jeg vant til at det er liksom 8:30-3 hver dag og obligatorisk oppmøte og sånn. Så jeg føler liksom jeg kan kombinere i hvert fall dette studiet mye bedre med å være freelance. Men studiet mitt heter kreativitet, innovasjon og forretningsutvikling. Og grunnen til at jeg egentlig søkte på det studiet, det er litt sånn typ entreprenørskap. Det er fordi drømmen min, jeg drømmer jo veldig høyt, men jeg synes alle fortjener å drømme høyt, herregud. Altså man må jo på en måte bare, om du ikke åpner drømmen din, så er det jo lov å drømme. Men i hvert fall drømmen min er jo i hvert fall at jeg en dag kunne laget mitt eget, laget et sminkmerke, laget et produkt. Det hadde vært deilig å liksom hatt en jobb ekstra, som er relevant for sminke. Så jeg har liksom tenkt å jobbe inn et sminkmerke, kanskje produktutvikling eller et eller annet. Hadde vært dritgøy. Så det er liksom det på en måte studiet går på, så jeg føler det kommer til å bli veldig relevant. I hvert fall en gang i fremtiden, og jeg skal ikke gi opp make-up og artistdrømmen heller, så jeg tenker å jobbe freelance da. Så jeg blir i Oslo. Hei, bloggen! This is Selina. My boss. Your favorite make-up artist. Faktisk. Hei da. Så kult det er at, helt ærlig. For kan du... var ikke det her et stort gang? Kan du tenke deg det? Det er sjukt. Men det er bare sparklet, da. Ja, bare sparklet. Skal vi gå og se på... Nå er vi endelig ferdig på oppdraget, eller endelig og endelig. Det var veldig gøy. Kostet meg masse. Jeg jobber jo som assistent, fordi at når du skal komme ut i bransjen, så må du jo begynne et sted, og da begynner du igjen som assistent. Og Celine, hun har vært i bransjen i noen år, så jeg ble kjent med henne fordi hun la ut at hun trengte assistenter på en Facebook-gruppe. Og hvis du skal liksom komme deg ut i bransjen, så må du være veldig på. Så jeg var jo sånn, hei, ja, jeg vil gjerne være med på det oppdraget. Og det var vel i oktober? Ja, vi har vel egentlig jobbet sammen siden oktober. Det, liksom. Så, og jeg har fått være med på masse gøy bare med Celine. Altså, med influensere, og vi var på Jesper Jenseth. Sin, ja, den siste tiden har vi jobbet en del med Sony. Så det er veldig, veldig gøy. Mm. Så du har jo i hvert fall kommet deg skikkelig inn, men kan ikke du fortelle litt om sånn, hvordan du kom deg inn? Ja, nå hadde jo jeg kanskje en fordel siden jeg var frisør til å begynne med, så det startet som at jeg fikk et oppdrag fra skolen, siden jeg var den eneste frisøren i klassen med make-up-mekka, faktisk. Oi! Og etter det så har det bare ballet seg på, fordi jeg aldri har sagt nei til noe, og det er veldig viktig. Ja, det er veldig sant. Og ikke si nei til oppdrag. At man tar de muligheter man har, liksom. Absolutt. Man vet jo liksom ikke, altså, sånn som når jeg var med deg på det oppdraget, så var det ikke sant. Da måtte jeg ha den innsikten at, ok, jeg må gjøre det dritbra, fordi at det kan gi meg en sjanse til at du ville hatt med meg igjen, og det var jo det som skjedde. Og det er det man, derfor man tar oppdrag, fordi man vil liksom få kollegaer, og så liksom på en måte at det tar deg til et neste steg da. Plutselig har jeg et oppdrag til å ta med henne, ikke sant? Det hjelper liksom. Og vice versa, altså man gir og tar og gir hverandre jobber og får jobber av hverandre. Ja. Viktig å ha nettverk da. Ja, nettverk er alt å si. Absolutt. Kommer seg liksom ikke noe sted hvis ikke på en måte... du kjenner folk, eller liksom blir anbefalt, da. Så det er viktig å på en måte være positiv, og... å være seg selv. Det er så mye å si.
Og bare gi 150%, selv om du egentlig ikke har 150% å gi. Ja, for man kan liksom aldri ha en dårlig dag. Nei, du må være profesjonell hele tiden, og du må liksom være 100% fokusert. Selv om du kanskje har en dårlig dag, eller hvis du har ting du tenker på. Det er vanskelig, men samtidig så er det så hyggelig. Mm. Så i hvert fall sånn når man på en måte fokuserer på noe, da. Så du må liksom hele tiden snakke med folk. Du tenker liksom ikke over livet ditt, da. Du får jo en mye bedre dag. Ja, jeg får bare... i hvert fall det. Ja. Ja, sånn her, plutselig sånn drar du på oppdrag, så bare, dagen ble så mye bedre. Fordi, ja, du bare legger bort livet litt. Så det er det jeg synes er i hvert fall veldig gøy. Det er veldig gøy å liksom... sette sitt liv på pause og kunne hjelpe noen andre med deres greie da, og deres kreative uttrykk liksom. Det er så sant, herregud. Og så mange kule folk man får møte, altså sånn behind the scenes, jeg bare elsker det. Man trenger jo egentlig ikke utdanning heller for å være makeupartist. Det finnes jo mange i bransjen som ikke har gått skole, som er selvlærte. Absolutt. Så det er det som jeg gjør det kanskje til en litt vanskelig bransje også, fordi det er ikke noe krav, det er ingen CV å vise egentlig. Det er mer sånn Instagram er CV'en din. Ja, Instagram eller hjemmesiden din er liksom CV'en din. Eller din forrige kollega. Ja, din forrige kollega. Altså, det er så sant. Det er jo basically det. Man kan ikke jobbe bare for pengene sin del. Nei. Da hadde jo ikke vi startet i den bransjen her. Her er det ikke penger å hente i starten, i hvert fall. Nei, det tar tid. Ja, så, men det anbefales. Altså, penger er ikke det viktigste. Og, nei, herregud. Om jeg så må bo hjemme i noen år for å liksom klare meg, så er det så verdt det. Fordi når jeg på en måte kommer hjem nå, og er sliten, så er jeg sliten på en god måte, for jeg har gjort noe gøy. Jeg og Celine har en veldig bra videoidé, fordi altså, Celine er veldig inspirerende. Hun er hun er mest organiserte menneske ever. Hun har den sykeste sånn, hva heter det, make-up-kittet. Når hun har som hun tar med seg på set, og jeg blir helt sånn frelst. Så vi tenkte å ha en video, fordi du er så flink på det, og du kan liksom... Du har lært meg så mye. It's called OCD, honey. Ja, det er så sant. Men jo, så det føler jeg er veldig praktisk for folk å vite. Hva har man egentlig med seg på set, liksom? Hva er det viktig å tenke på? Det er noe man kan i hvert fall lære mye av. Hva er det du må ha i kittet ditt? Mm-hmm. Altså, det er så mye du må ha, og det er så mye jeg ser folk ikke ha med seg. Jeg har lyst til å se denne videoen, så skriv i kommentarfeltet og gi videoen en tommel opp. Så blir vi veldig glad. Sånn, nå har jeg endelig kommet hjem, og da mener jeg, altså jeg satt i kø fra Oslo og hjem i sikkert, en time. Det var helt forferdelig. Så ja, nå har jeg kommet hjem og skal redigere denne videoen her. Så dagen ble liksom ikke sånn at jeg fikk vist dere akkurat hva som skjer på setet, men det er fordi at sånne ting er litt hemmelig. Men til den neste gang så tenker jeg at jeg kan filme liksom hvordan det er behind the scenes, og litt sånn, ordentlig, og så kunne jeg på en måte lagt det ut når det faktisk er innenfor å legge ut. Så det kan jeg lage en video på senere. Men jeg håper dere likte videoen. Husk å abonnere på kanalen vår og trykk på bjella ved siden av, så du får med deg når neste video kommer. Så blir vi kjempeglade, så snakkes vi. Ha det fint!